Hei, nå er vi direkte inne her med fantastiske venninner vår. Ja, jeg heter Kate, og jeg kom på dette kurset fordi at jeg tenkte at jeg ville få litt mer personlighetsutvikling. Hadde ikke så store forhåpninger egentlig. Nei. Men du skrev på innbydelsen at når du kommer på kurset, lev sterkt, så vil du få et annet liv etterpå. Og det har jeg gjort, altså. Jeg anbefaler dette kurset til absolutt alle som tør å ta en reise i seg selv, og som ønsker et bedre og sterkere liv. Wow, det var sterke ord. Ja, men det er helt sanne ord.